Profilen presenteres av Fagforbundet Ålesund. Profilen presenteres av HI Hjørts. Jeg synes det var veldig gøy å spille fotball. Og det var, det er noe jeg bare alltid har likt. Å trene og spille kamp. Og, ja. Så jeg trives med det da. Jeg heter Sera Senior Hårvik, og jeg spiller kant og indre løper. Nei, jeg startet nå egentlig fra første klasse, og så jeg bare elsker jeg det, så jeg bare fortsetter å spille. Så egentlig det. Jeg synes det var veldig gøy å spille fotball, og det var det er noe jeg bare alltid har likt. Å trene og spille kamp. Og, ja. Så jeg trives med det da. Så det er det som er motivasjon. Ganske teknisk. Og så ja, greit skudd da. Jeg er litt sånn driblete. Ja, og så kan jeg fyre av fra hvor som helst. Ja. Ja, favorittspilleren min var jo Messi da, fra starten. Og så vant jo Ada Hegerberg Ballon d'Or, og da, det ga meg litt motivasjon da. Jeg var jo fra Norge og kvinnelig. Og, ja. Det er å elske det du driver med, og så jobbe hardt utenfor treninga også. Jobbe mye på egen hånd og masse egen trening egentlig. Og så ha det gøy med det. Profilen presenteres av Fagforbundet Ålesund. Profilen presenteres av HI Hjørts.